Yeah, no, I can for sure that. Is it sound? Jeg spiste på ledningen. I need to stay high all. Faen, jeg har fått den sangen på hjernen. Nå kommer jeg til å synge på den I flere uker. Hvor måtte jeg begynne å synge på den? Jeg... I got it on my mind. Vi har Skype. Vi har Skypet skikkelig lenge I dag. Tilsammen liksom. Den 56, 1.32. Og så den over, hvor lenge var den? Ingen over, ok. Så vi har Skypet I over 3 timer. Ja, bare yes! Du. Driver dere sier, på skolen deres, driver dere sier, What are those? Sier dere det? Sykt bra! Åh, jeg elsket den bilen. Det gjør vi jo også. Vi har en skikkelig morsom tur I klassen. Hæ? Av hva? I need to stay high all the time to keep you off my mind. Whoa. Jeg må vise deg en tøff fyr. Jeg må vise deg en kul fyr. Ja. Da har jeg ikke sett ham og glemt det. Just forget it. Jeg ser han senere. Let's go, let's go, let's go! Jeg må finne en tøff sang til deg. Hvordan I helsken var det vi tok sånn her... ...mann... ...det var sånn... Clean kill. ...marker alt. Ikke... Bare det. Kopier. Ok, vent da. Kopier. Og så skal jeg vise deg en som ganske flink. Past. Men det funker ikke det. Faen, det var feil. Let's go, let's go! With the ice and we do this every night. Hey! I ain't set the price.
back. All I do is swipe. Woo. Counter-terrorist. Così giusto.